Mitt beste fototips, bortsett fra å bruke Nikon selvfølgelig, det er å ligge lavt, lavt perspektiv. Og det er også litt gøy da, fordi når jeg sitter og kjører bil, og det er jo ganske mye dessverre, så tenker jeg jo nye måter å gjøre ting på. Nye måter å bruke et utstyr på, sette sammen et eller annet, vinkler, komme seg hit og dit, lage fotoskjul som er rare og så videre. Og på Rekdal så har jeg hatt workshop nå ganske mye de siste året, 5-6-7 runder, og i fjor så tenkte jeg, når man står i båt da, når det er en liten båt, høy båt, takk så mye å si, men man har jo kanskje en meter eller sånt over havflata, og jeg vil gjerne ligge helt nede, og det er vanskelig i en båt, for da ville den synke mest sannsynlig. Så i fjor så lagde jeg Rogers ørnetrapp, bildet ser du her sånn. Den er lagd i aluminium, settes på siden av båten, så man kommer til en sånn trapp ned, som dere ser, med en bøyle du kan sitte bak, så du føler deg trygg. Og da kan man da ligge og få kamera helt ned, så langt ned som mulig, og da skyter du da med en Nikon 200 Blender 2. Ja, fantastisk fin bokeh. Da får du bilder som du ser her nå, som er helt makaløs. Så hvis du har lyst til å være med til Rekdal og sitte da i Rogers ørnetrapp, så kommer du helt ned, da får du et utsnitt som nesten ingen andre har. Punkt nummer to, bjørneboksen som jeg lanserte i fjor, sammen med min gode venn Eilif Stene, som ser sånn ut. Vi har mange fine bilder den også. Da setter vi kamera i denne boksen som tåler opp til 5 tons trykk. Ja, D5 med en 14-24 mm pocket wizard og fyre av kamera. Og da kan vi da fôre, legge på noen små fine laksebiter foran optikken, sånn som jeg har gjort på disse bildene du ser nå. Og da kommer bjørn helt inntil. Jeg synes det er morsomt, også det er fint med de bildene som man har på 600 eller 7200 eller hva pokker. Men du kommer ikke helt ned på bakken nødvendigvis, ikke alltid. Men i Finland har vi også laget noen spesielle skjul som kalles suicide hide. Selvmordsbua. Med høl helt ned på gulvet. Så man kan skyte gjennom gresset eller buskasje foran og få en fin innramming av både bjørn og ulv og det som måtte være i andre enden. Så jeg prøver alltid å ligge et steg foran, bruke ting på nytt, ikke på nytt, men på en litt annen måte. Så hvis du har lyst til å prøve det her, både med ørn og ørnetrapp, og ikke minst av boksen i Finland, bli med til Finland så får du teste den. De kommer også til salg, så hvis du har lyst til å lage dine egne ideer på å ja, tenke nytt, klin til. Så åkke sånn, ligge lavt, bli med meg du. Ha det.